Omvendt statistikk. Vi skal nå se på sannsynlighetsmodell og det her med uniforme sannsynlighetsmodeller under dette. Så sannsynlighetsmodeller det deler vi inn i to, som vi har nevnt i tidligere videoer. Det er diskret sannsynlighetsmodeller og kontinuerlig sannsynlighetsmodeller. De uniforme sannsynlighetsmodellene ligger altså under diskret delen av sannsynlighetsmodeller. Så vi kommer i denne videoen utelukkende til å forholde oss til denne halvdelen av sannsynlighetsmodellene diskret. For det er der de uniforme hører hjemme. Så en spesiell klasse av sannsynlighetsmodeller er de sannsynlighetsmodellene hvor sannsynlighetene er like store. Og det er ikke alltid tilfellet, men dersom det er det, så kalles det uniform sannsynlighetsmodell. Så la oss definere det, uniforme sannsynlighetsmodeller. Det er altså en sannsynlighetsmodell der vi har altså at kardinaliteten til utfallsrommet er da for eksempel Nils. Da er utfallssannsynligheten bare 1 over Nils. Som sagt, det her gjelder når vi har diskret sannsynlighetsmodeller, og vi har det spesialtilfellet at vi har uniforme sannsynlighetsmodeller. Det er på langt nær alle sannsynlighetsmodeller som er uniform, men den klassen som er det, uniform, de har da gitt ved utfallssannsynligheten, er da gitt ved 1 over n. Vi skal gi noen eksempel på dette her, så det blir litt klarere. Så det å finne sannsynligheten for en gitt begivenhet, så holder det faktisk å finne bare kardinaliteten til den aktuelle begivenheten S. Det skal vi se noen eksempel på. Så hvordan finner vi da kardinaliteten til S, altså antall elementer som er i begivenheten S? Jo, det finner vi ved telling. Og hva er sammenhengen mellom telling og sannsynlighet? Jo, så da har vi en læresetning fra sannsynlighetslære til kombinatorikk. Dette gjelder hvis og bare hvis vi har altså et uniform sannsynlighetsmodell, og vi er da på den diskrete siden av sannsynlighetsmodellen. Da gjelder at sannsynligheten for at en gitt begivenhet skjer, er da kardinaliteten på S, delt på kardinaliteten til N, eller om du vil, der kardinaliteten til S, eller K, og der kardinaliteten til utfallsrommet E, eller N. Da ser vi at sannsynligheten da er bare den brøkken her, altså antall gunstige delt på antall mulige. Husk på, som sagt, at det er to ting som er oppfylt. Vi må ha en diskret sannsynlighetsmodell, og den diskret sannsynlighetsmodellen må være uniform. Da gjelder dette. Så det betyr at da kan vi, dersom vi kjenner kardinaliteten til S, så kan vi da også finne sannsynligheten til en gitt begivenhet. Så hvordan finner vi da kardinaliteten til S? Det blir da det vanskelige. Jo, det finner vi ved telling. Og telling, det har altså noe med kombinatorikk å gjøre, som er en egen disiplin innen matematikk, som vi skal se på senere i det kurset her. Men nå, i denne sammenheng her, så skal vi bare påpeke at det er en sammenheng mellom sannsynlighet og telling, nemlig denne sammenhengen, og hvordan vi faktisk finner kardinaliteten til en gitt begivenhet, det skal vi se på senere. Men som sagt, takeaway her, at dette er altså måten å gjøre det på, og så skal vi senere konsentrere oss om kombinatorikk og telling. Så det her, PMS, finnes altså ved telling. Og telling, det er det samme som kombinatorikk, og det er som sagt en egen business. Så vi skal nå ta og vise denne sammenhengen litt mer teknisk, så det er litt mer teknisk bevis, men det er faktisk bra å få et innblikk i hvordan dette her bevises behind the scenes, og det er det vi har lyst til å gjøre nå, bare slik at dere skal få en litt djupere forståelse av teorien. Så sannsynligheten for en gitt begivenhet, da bruker vi det læresetninga som vi har lært om før. Og den der læresetninga, den har vi lært om tidligere, og vi har alltid lov å bruke tidligere læresetninga, eller læresetninga som er etablert, for å bevise nye ting.
Så det är helt vanligt inom matematiken. Jo, man ser att det här är då diskret och det är utfallsrum, så vet jag att det är bara i anförselstäng och summera över utfallet i innanför den aktuella begivenheten S. Och det är då de som ligger innanför S, det är då det här, det är alla begivenheter innanför S. Begivenheter i utfallsrummet S. Det är alltså U1, U2 helt upp till UK. Och vi ser då att den där har då K antal utfall. Och ja, men då har vi, man ser det uniform, så är det ju var enkelt av dem. Var enkelt av dessa är ju bara 1 över n. 1 över n och 1 över n. Det är ju det som vill säga si att vi har ett uniformt utfallsrum. Och ser vi har då K Christian antal av dessa här, så är det alltså K styck av dessa, alltså vi får K över n. Och då har vi bevisat faktiskt den läresättningen från förra slide, som är alltså den här, baserat på den tidigare läresättningen som vi hade i en tidigare video. Detta var väldigt vanskeligt, så låt oss se på några konkreta exempel. Vi ser på ett experiment där vi har 9 patienter och vi träcker 3 av dem. Utfallsrummet är då, det kan vara så här att vi har alltså 3 tuppel här nu. Så det betyder att vi har då man 1, man 2 och man 3 är ett möjligt utfall. Så vi ser att ett utfall består då alltså av en tuppel. Och det är en ny dimension som är viktig att få med sig. Det kan vara att först är den träcker en man, en kvinna och man. Och det kan vara också alla möjliga kombinationer emellan här. Därför så har vi bara prick, prick, prick. Och så att det är bara kvinna, kvinna 1, kvinna 2, kvinna 3. Så där ser du att det, utfallsrummet är ganska stort. Vi har inte skrivit det ut explicit, men vart enkelt utfall består alltså av en tretuppel här nu. För att det är 3 patienter vi ska träcka. Så ett utfall består av 3 träck. Det är som sagt en väldigt viktig dimension att få med sig. Så notationen är alltså att det och om när vi har 4 män, för exempel, så är det M1, M2, M3 och M4. Det är det vi kallar då det som är notation här. Och det är, igen ser vi i både i det faget här och andra fag att det att komma på hensiktsmässig notation är nästan halva jobben. Och här ser vi att vi har en index här för att bara indexera och numrera de olika männen och tillsvarande för kvinnan. Så då spör vi, hur många utfall består utfallsrummet av? Det är lite komplicerade utfallsrummet. Jo, vi ser att det första vi har är att vi har oavhängiga träck. Att vi bara träcker patienten oavhängiga av varandra. Vi har alltså en uniform sannsynlighetsmodell. Det är bra att påpeka, så att det är sannsynligheten för att träcka en patient är lika stor sannsynlighet som att träcka en annan. Alltså är lika stor sannsynlighet för var enkelt patient. Så då har vi urnemodellen. Och vi kan bruka urnemodellen för att modellera detta. Och det ska vi se på i egna videor, så jag ska inte säga så väldigt mycket om det här. Men bara påpeka att för att sannsynlighetsmodellen är uniform, så kan vi bruka urnemodellen. Det är det viktiga i detta exempel här. Och så ska vi se på detaljer om urnemodellen senare. Räckefölgen är inte viktig. Och vi har utan tillbakalägging i urna vår. Därför så kan vi bruka binomialkoefficienten. Och här må ni ha sett videon om mängdelära och om kombinatorik för att liksom vara med. Så jag har inte tänkt att gå igenom detaljerna här, för då drunknar vi lite grann och får inte helt översikten. Så jag hänvisar till egna videor om det här både med binomialkoefficient och urnemodell, så att vi får den stora röda tråden i exempel här istället för att drunkna i detaljerna. Då vet vi att kardinaliteten till den här är då n, det blir 9 patienter totalt och vi ska träcka 3 av dem. Och antal möjliga kombinationer då är att då bruka binomialkoefficienten, sånt som vi gör här, det är denna. Sätter in i kalkylatorn och får 84.
Legg merke til det at dette er ikke 9 delt på 3, på ingen måte. Og vi trenger ikke mer utregninger enn dette når vi gjør kalkulatoren. Bare skriv opp uttrykket, skriv opp binomialkoeffisienten, og så rett på tallet. Noe mer utlegginger om det her med fakultet og sånn, som mange ofte bruker å gjøre, det trenger vi ikke. Så denne jobben gjør kalkulatoren, eller kanskje enda bedre GeoGebra. Så antall mulige utfall er da 84, og det er da svaret på spørsmålet her. Hvor mange utfall, altså det som oppgaven spør om, er kardinaliteten til E, som er 84. Så antall utfall og kardinalitet, det er på en måte samme tingen, og svaret her er 84. Hva er sannsynligheten for å trekke tre menn? Jo, vi starter med å erkjenne at vi har to kategorier, nemlig vi har da det å trekke tre menn er da begivenheten S1, og da ser vi at vi har totalt fire menn, men vi skal trekke tre av dem. Vi har totalt fem kvinner, men vi skal trekke null av dem. Så av de tre vi skal trekke, så er det tre menn og null kvinner. Det er det oppgaven spør om her nå. Og så ser dere igjen, vi bare setter inn tallene i kalkulatoren og la kalkisen gjøre jobben, slik at den blå her er 4, og den grønne her, det er 1, og svaret på det blir da 4 totalt. Det er antall gunstige utfall. Og sannsynligheten da, da bruker vi den læresetningen som vi hadde da for 2-3 slider siden, nemlig kardinaliteten til den aktuelle begivenheten, S1 i vårt tilfelle, som er altså å trekke tre menn, og delt på total, mulige utfall totalt. Så da ser vi at S1 er jo den der, og kardinaliteten til utfallsrommet er denne, og det blir 4 delt på 84, som da blir 0,048. Dette er sånn som vi ønsker at dere skal føre det, at vi skriver først opp formelen, deretter så setter vi inn tallene, og så lar vi kalkulatoren, eller GeoGebra, gjøre jobben deretter. Ikke begynne å skrive ut, som sagt, fakulteter. Men dette er da nok føring. Du ser at det er, vi har ikke for lite og ikke for mye, så prøv å huske på det. Det her også betyr, er det at sannsynligheten for at vi trekker tre menn, er altså 4,8%. Det er tolkningen og forståelsen av dette her. Så en ting er å regne ut dette her, hva det betyr, i det rent teknisk, men det andre er å forstå hva det betyr i det virkelige liv. Og de to dimensjonene her, teknisk regning og tolkning, begge de dimensjonene bruker vi å spørre om, da, både i innleveringen og ellers. Så en liten ting før vi går videre til neste slide. Legg merke til det at det er en såkalt summeregel som kan være bra å ha med seg i slike sammenhenger, nemlig at 4 pluss 5 summerer seg til 9. Så det som er øverst i telleren i binomialkoeffisienten, så må summeres opp til øverst i nevneren. Tilsvarende har vi at 3 pluss 0 summeres opp til 3 der nå. Og hvis den summeregelen her ikke stemmer, da har vi gjort en feil, så da må vi se litt ekstra på utregningene våre. Så hva er sannsynligheten for å trekke tre kvinner? Gjør vi dette i akkurat samme stil. Vi har fortsatt to kategorier, kvinner og menn. Vi skal nå av de fem mennene vi har, skal vi trekke null menn. Og av de fem kvinnene vi har, skal vi trekke tre kvinner. Og kardinaliteten for det, antall gunstige, antall måter å trekke det på, er 10. Og totalt fortsatt 84, så da setter vi inn for S2 her i stedet for, ser du det? Vi setter inn her for begivenheten S2, for dette her er det vi kaller S2, og trekker tre kvinner, og da får vi et annet tall. Legg også merke til at den summasjonsregelen som jeg nevnte på forrige slide, den er også oppfylt her. Så til slutt, hva er sannsynligheten for å trekke én mann og to kvinner? Og vi har fortsatt to kategorier, men nå skal vi ha én fra den ene kategorien og to fra den andre kategorien. Og da blir det sånn, av de fire mennene så skal vi trekke én mann, og av de fem kvinnene så skal vi trekke to kvinner. Med andre ord, da får vi at kardinaliteten til S3, begivenheten S3,
her nå, så må vi trekke én mann, to kvinner. Den er da lik 40. Det er altså antall gunstige utfall av fortsatt totalt 84, sånn som før. Og da får vi igjen et annet tall. Så da ser vi at vi har nå bare en annen fordeling av her og her enn det vi hadde i stad. Men måten å føre på er det samme. Og igjen så ser vi at summeregelen stemmer, fordi at 1 pluss 2 er fortsatt 3. Og 4 og 5, den her, så vi tar en annen farge da. 4 og 5 er fortsatt 9 her nå. Så den summeregelen som kan være bra å teste med, stemmer. Og det betyr at sannsynligheten for å trekke én mann og to kvinner, sannsynligheten for det er 47,6%. Så for å oppsummere dette her, sannsynlighetsmodell deles inn i to, diskret og kontinuerlig sannsynlighetsmodell. Den uniforme sannsynlighetsmodellen som vi ser på, er på den diskrete sida. Det er bare der den gjelder. Og dersom vi er på den diskrete sida, så vet vi at denne læresetninga var noe som vi også kom frem til, og faktisk også beviste. Da er det bare et snakk om telling, hvis vi er i et uniformt sannsynlighetsrom. Og telling er komplisert, men det har med kombinatorikk å gjøre, og det oppsummerer denne videoen her.